Hallo, jeg Lima Alfa 6, November Charlie Alfa. I dette programmet så skal jeg vise Torn.Fu.b1. Det en av de mest brukte kortbølgetransiverne som ble brukt av tyskerne under krigen. Den kom på markedet i 1936, så jeg har et par eksemplarer fra 1936 her. Her har jeg stilt opp de Torn.Fu.b1 jeg har i min samling, og jeg har tenkt å ha en vedlikeholdsperiode på de nå. Så i et par uker nå så skal jeg jobbe med de her. Denne her har et veldig lavt serienummer. Det må være en av de tidlige som produsert fra 1936. Denne her fra 1936. Her en til fra 1936. Her en til fra 1940. Torn.Fu.b1 fra 1940. Torn.Fu.f. fra 1942. Tfug.K. fra 1944. Tfug.K. fra 1944. Her har vi en av de flotteste. Den som ny. Det en Torn.Fu.f. fra 1942. Og den dekker 5 MHz båndet. Her mottageren. Og senderen. Her har vi tatt av dekselet, og denne delen senderen. Denne delen mottageren, og dette mellomfrekvens og lyddel. Nå skal jeg demontere radioen. Disse skruene med rød ring for å demontere. Thank you.
Thank you.
Senderen har to forhåndsinnstilte frekvenser. Nå skal jeg stille inn disse. Jeg setter den I los. Da kan jeg den nummer 1 settes til riktig. Jeg setter den til 5330 kHz. Sånn. Så henter jeg den andre. kHz. Sånn. Før man reiste ut på oppdrag, sambandsoppdrag, så stilte man inn frekvensene på senderen. Da kunne man enkelt vite hvilken frekvens som var den rette. Nå skal jeg ta av dekselet på senderen. Da det viktig å skru disse, så begge disse 1 og 2 her syns. Da kan man dra den av. Da skal vi se hvordan frekvenssettingen fungerer. Ja, jeg skal nå vise en av kondensatorene I senderdelen. Det en fantastisk flott design. Tannhjulet her fjærbelastet. Hele kondensatoren jobber helt selvstendig. Den ikke festet til noe mekanisk, bortsett fra akselen som av porselen, og denne porselensfeste her. Så på denne måten jobber den kondensatoren. Det blir ekstremt temperaturstabil, siden den ikke tilknyttet til mekanikken. Jobber helt selvstendig der. Her skal vi se på delene til kondensatoren. Her har vi statoren. Den frest ut av et stykke aluminium. Og dette lille festeporselenet. Festet på denne måten her med det blir ekstremt nøyaktig.
Her ser vi mottagerens avstemningskondensator. Her ser vi mottagerens avstemningskondensator. Dette antennetuner. Og dette mellomfrekvensfilteret. Ja, nå har jeg satt opp radioen her i sjekken, og nå skal jeg prøve den ene av dem og kalle opp på 80 meter AN. Og jeg har finnet fram en strupemikrofon som jeg skal prøve her nå, og jeg har stilt inn radioen på 3640 kHz. Så der skal jeg prøve å kalle opp en radioamatør. LA1 TKA, dette er LA6 November Charlie Alfa, over. LA6 SKA, LA6 Alfa, jeg hører deg brukbart til Helge, ikke veldig sterk som sagt når det gjelder modulasjon, men signalet ditt er 5-7. LA6 SKA, det er en TKA. Ja. Jeg bare tuner litt. Ja, det er mottatt. Du er 5 og 9 her, 5 og 9 flotte signaler.
Og du har veldig fin modulasjon her. Jeg tar det inn her på en Torn.Fu.b1 som gir ut cirka 1 watt. Og jeg bruker strupemikrofon. Over. Ok, ja. Den høres helt grei ut. Den 1 watt, det fungerer også mellom. Så, og som sagt, den strupemikrofon gjør jobben. Men du har godt lesbar, så ikke noe problem. Da skal jeg prøve å koble opp en felttelefon som mikrofon og plugger inn her. Dette er Lima Alpha 6, November Charlie Alpha over. Den er god, Helge. 6, eller 6, eller 6, takk for praten. 23. Ja, det var filmen om Torn.Fu.b1. Så hvis du likte den, så kan du trykke på abonner-knappen. Takk for nå.